Endelig er mandagen her igjen. Altså vi for oss er jo ikke helga et høydepunkt, det er liksom mandager som gjelder for oss her i Dataprat-redaksjonen. Og ja, vi er tilbake igjen, Einar. Det er program nummer 99. Yes. Ja, helt utrolig. En sending igjen til 100, så tida går fort. Ja, det gjør det. Det er liksom, det var, jeg skal ikke si det var i går at vi startet, men for det begynner jo å bli ja, noen år siden allerede, men det føles som det har gått veldig fort, altså disse 99-programmene. Ja, det er det. Så vi må jo prøve å finne på noe litt spesielt mandag om en uke. Det er også mandag 28. januar, så har vi et lite 100-jubileum. Det vi tenkte å gjøre var kanskje å inkludere dere som ser på. Vi har jo noen faste seere som, ja, noen har jo til og med fått med seg omtrent alle sendingene våre. Men det er ikke et must at man må ha hatt med seg alle, men hvis man ønsker å ha sett serien vår og ønsker å være med i Dataprat nummer 100, så tar vi gjerne og hører fra dere. Send oss en mail på dataprat@direkte.tv. Så skal vi lage en liten sånn hangout, tenkte vi, og snakke litt med dere som ser på konseptet vårt her da. Og har du ikke sjanse til å være med, enten kanskje det er jo noen som bare hører på lydpodcasten vår for eksempel, eller ser oss i opptak, så tar vi gjerne imot hilsener. Vi bringer dem gjerne videre også i neste sending. Så enten bare med tekst, eller med bilder, eller til og med videosnutter. Det er jo ekstra kult da, hvis noen tar seg bry og spiller inn en videosnutt, så skal vi prøve å få vist den også, selvfølgelig, Einar. Ja, bare ikke bli for voldsom, så. Ja, noe sensur kanskje. Ja, men takhøyden er stor her, altså. Ja. Men er det noe vi i Direkte TV elsker, så er det jo å komme i kontakt med mennesker som jobber med spennende IT-prosjekter. Vi har jo snakket med noen i løpet av disse 100 programmene, Einar. Og noe som er enda bedre, det er jo når vi får tips om disse personene som vi kan intervjue. Og til kveldens gjest så skal jeg rette en ekstra stor takk til Mia Kolbeinsen. Hun skrev en lang e-post til oss i redaksjonen og var ganske raus i sine ordelag om kveldens gjest. Hun skriver blant annet, hun er norsk og bor i London. Hun og en venninne har utviklet noe som heter Code Club, som skal bidra til å lære og ikke minst vekke interesse blant barn om programmering. Så skriver hun en del til, men det tenkte jeg vi skulle snakke om like godt i kveld. Og så avslutter hun, jeg synes dette er vanvittig bra, og jeg er imponert over personer som gjør dette kun for å bidra til en bedre verden. Og jeg er så definitivt enig i det. Personen vi snakker om her er jo da Linda Sandvik. Velkommen til oss, Linda. Hei, takk. Veldig morsomt å ha deg med. Du er også live med oss nå fra England. Ja, spennende. Ja, hvor i England er det du holder til? Ja, så jeg bor i Hackney i London, og jobber da i Shoreditch, eller Silicon Roundabout, som de sier. Mm-hmm. Er det et tett befolket område? Det er det vel kanskje, hvis det er i de kretser? Ja, altså det er Øst-London, og det er... Ja, London er ganske tett befolket. Ja, det er jo det. Men du, vi skal snakke om Code Club selvfølgelig, og du kan kanskje si litt kort til å begynne med her om med dine ord hva Code Club er, og eventuelt da hvem det er for. Ja, Code Club er rett og slett et fritidsprogram som er etter skolen. Barn i barneskolen kan være med på denne Code Club. Vi sender frivillige, profesjonelle IT-folk til skolen for å lære bort å programmere. Og du er jo en av grunnleggerne i Code Club, og hvem er det som står bak dette her? Og jeg går ut for at du er helt alene om det, og hva var selve grunntanken? Ja, altså det er jeg og en venninne som heter Claire Sutcliffe, som
Ja, vi møttes på en pub en mandag i mars i fjor. Og vi var veldig lei av alt snakket om at IT i skolen er så dårlig. Det hadde vært veldig mye i media. Så vi var da på puben og hadde en del øl og bestemte oss for å fikse problemet selv. Så vi startet med å sende ut en tweet om at vi skulle da altså fikse problemet, og at det het Code Club. Også før vi visste ordet av det, så hadde det altså blitt Vi hadde fått 2000 personer til å signe seg opp på e-mail-listen vår. Det ble skrevet om det i BBC og Wired. Det gikk ganske fort da, fra vi hadde drukket litt for mye øl og til å øye nå må vi faktisk gjøre noe her. Ja, det ble liksom fort alvor, kanskje fortere enn dere hadde trodd. Ja, altså når vi bestemte oss for å gjøre det, så tenkte jeg at vi kanskje ville ha to klubber, kanskje 20 i slutten av året. Det har jo blitt mye større da enn det vi først trodde, og vi har fått masse, masse hjelp. Vi har jo 500 frivillige da, som hver uke donerer 1 time av sin fritid til å lære bort det her til barna. Jeg skjønner at det har gått fort, men var det allikevel det å få frivillige til å stille opp? Det er jo ikke så lett. Det er jo det å få andre folk til å brette opp armene. Det er ikke sånn at det er så lett, altså. Men er det sånn at var det en utfordring å komme i gang med det, eller er det nå vil jeg tro det går litt av seg selv, ettersom det blir et større og mer omfattende og mer kjent prosjekt? Ja, absolutt. Men jeg tror det som har vært problem før, eller det er veldig Altså, vi har et program i England som heter Stemnet, som prøver å få IT-folk og folk som jobber med fysikk, matematikk, kjemi, biologi. Og gjøre det, og dra til skolene og fortelle om hva de gjør, og hjelpe til å gjøre at skoletimen blir litt mer spennende. Og det har eksistert ganske lenge. Men problemet som jeg så det, var at folk kan da må folk De må bruke veldig mye tid på å legge opp en timeplan. Og de som ikke har vært lærer, har kanskje ikke barn selv engang. Det er veldig vanskelig å vite hvor skal jeg starte, hva skal jeg snakke om. Så selv om det var veldig mange som har lyst da, til å dra inn i skolen, så vet de ikke helt hva de skal gjøre. Så det vi gjør, rett og slett, er jo at vi gir dem en timeplan. Vi gir dem oppgavearket som de gir til barna. Og vi har testet disse prosjektene veldig godt, og vi vet at det er bra prosjekter, og at barna liker de. Så vi gjør det mye lettere for folk å kunne gi tid, for de trenger bare å gå inn og være der 1 time, og vi har gjort alt det andre. Det å lære barn å programmere, hvorfor er det viktig i dine øyne? Ja, altså det er jo bare å se på verden rundt oss. Datamaskiner er overalt. Verden er i mer og mer, altså i større og større grad så den går rundt med hjelp av datamaskiner. Å kunne uttale seg på web og tilgang til internett er en human right nå. Det er jo Altså, for meg er det helt selvfølge at man må vite hvordan disse tingene virker når de har så stor
altså, så mye å si i samfunnet som vi lever. Ja, for man blir jo fort lett kun konsumenter av ting. Altså, vi tar ting i bruk uten at vi skjønner et kvekk av hva som er i bakenforliggende her, og hvordan det i det hele tatt fungerer. Ja, absolutt. Altså, her så kaller vi den generasjonen for digital natives, fordi små barn kan plukke opp en iPad og begynne å bruke den med en gang, og de liksom greier å bruke den, men altså, det er en tablet med én knapp. Det er ikke så vanskelig å bruke en iPad. Nei. Så hvis vi er imponert over at barn kan liksom bruke en iPad, så har vi ikke så høye tanker om hva de egentlig kan greie. Ja, for Eric Smith også var i England og sa noe om dette her, og som kanskje fikk noen i, eller som kanskje kastet denne ballen, diskusjonen i gang da, etter det jeg forstår. Hva er det han sa for noe? Han bestilte rett og slett England for å ha kastet bort den digitale arven sin. Altså, datamaskinen var oppfunnet i England. Tim Berners-Lee, som oppfant World Wide Web, er engelsk. Allikevel så var det veldig få personer som faktisk visste hvem Tim Berners-Lee var når han var i åpningsseremonien på Olympiaden. Så var det veldig mange som spurte seg hvem i all verden er det. Og det er veldig trist da, at Ja, for nettopp de personene du nevner der er jo de som for ettertiden blir husket som noen veldig store og viktige oppfinnere da, for vår tid. Ja, vi har hatt veldig mange kjente personer innen data. Turing, for eksempel. Det er rart, synes jeg, at alle sammen nå har en datamaskin. Eller i det minste tilgang til en datamaskin. Men det er nesten ingen som vet hvordan man bruker den. Og da mener jeg da at for å kunne bruke en datamaskin, så må man kunne vite litt om hvordan man programmerer den, om hvordan det virker. Linda, spørsmålet i chatten her. Jeg lurer litt på alderen på de barna som er på den skolen. Og er det noe spesielt klasse som går der, eller? Ja, så vi måtte begynne et sted. Og vi bestemte oss for å begynne med 9 år til 11 år. Og det var rett og slett for at vi tenkte at ok, vi vil lære dem programmering. Vi vil ikke lære dem å lese og skrive, det må de kunne fra før. Og litt logisk tenkning, som veldig basis. Jeg tror det går an å starte enda yngre også, men det var bare for å... Ja, vi måtte rett og slett starte et sted, og vi bare valgte 9. Men dere har ambisjoner da også å utvikle programmet også, slik at det ikke stopper når man er 11, og at man kan bli en ordentlig råtassprogrammerer underveis her? Ja, absolutt. Så vi ligger nå en termin i forkant hele tiden, så vi lager da neste termins prosjekter og læreplaner. Så ja, vi har så langt så er vi bare 9-11-gruppen. Nå i vår så begynner vi med å lage for secondary school, som da blir ungdomsskolen, eller litt yngre er det vel når det begynner. Og så får vi se hvor langt vi kan holde på. Altså, vi håper jo at til slutt så vil regjeringen da ta tak i det, og så innføre det i alle skolene, sånn at vi slipper å holde på med, men det kan jo ta sin tid.
Vi har altså med oss Linda Sandvik, som har startet Code Club. Og hvis det er noen nysgjerrige nordmenn her som lurer på noe rundt prosjektet, så er muligheten her og nå til å stille spørsmål. Einar Holten følger med på chatten her på IRC-chatten. Og jeg skal også holde et øye på Twitter hvis det er noen som stiller spørsmål med hashtaggen vår, som er dataprat. Så still spørsmål villig vekk, så skal vi komme i, prøve å få bringt det videre til Linda her. Men for å vise litt om hva Code Club, kanskje hvordan det virkelig ble interesse rundt konseptet, så har jeg lyst til å vise en video her, Linda, som ja, vi ser på den først, og så kommer vi tilbake til dette her. Your name? My name is Niklas Sandström. So why would you like to work at Code Club? I have made a few software, done something called Skype. I think I have anything else? Well, I have a few others, but they were not as big, but My name is Joanna Shields. What do you think you can do for Code Club? I was chief executive of a company called Bebo. Justin Bieber? No, actually a company called Bebo. Mm. Next. As you know, Code Club is an after-school activity aiming to teach children the basics of coding. What do you think you bring to the table? Well, I'm Chad Hurley. I created YouTube. Oh, I know. Did you do that one where the baby bites the other baby's finger? No, I don't make videos. Next. Tessa Jowell. Actually, it's Dame Tessa Jowell. Next. Tell us a bit about yourself, Brent and Martha. We started lastminute.com. Next. Sit down. What's your name? Tim Berners-Lee. What do you think you bring to the table? I invented the World Wide Web. Anything else? Anything else? Next. We were hoping for Prince Harry to be honest with you, Mr. Windsor. So why would you like to work for Code Club? I think it's a very useful skill, particularly for people like yourselves and young people. And I think it opens up huge opportunities in the future. And I suppose I know some influential people. Like who? My mother. You're hired! Ja, det var ingen hvem som helst som var med i denne videoen, Linda. Det var jo da, ja, blant annet grunnleggeren av Skype var med her. Europasjefen for Facebook, tror jeg. Og selveste oppfinneren av World Wide Web, som du nevnte i sted her, Sir Tim Berners-Lee. Og det er liksom litt morsomt da når de spør, what did you do? I invented World Wide Web. Anything else? Er ikke det nok da? og også hertugen av York da, prins Andrew her. Hvordan er dere fikk til å lage denne videoen? Ja, det var altså Claire, medgrunnleggeren min, som da jobbet på Albion London, som er et advertising PR digital mediebyrå. Så vi fikk invitasjon til å være med på en konferanse som heter Founders Forum. Og der hadde de da alle disse menneskene på et sted. Veldig praktisk. Så det var rett og slett å kjøre en minibuss fra en skole, eller altså til en skole, hente noen barn, kjøre dem til konferansen, og så si som prøve å få med da, diverse personer. Det var fantastisk. Og videoen er jo sett over, ja nå, sist jeg sjekket, så var den sett 625 000 ganger. Så det ble antagelig et ganske bra press når den begynte å gå viralt. Ja, absolutt. Så ja, vi har fått veldig, veldig god hjelp fra Albion. Og jeg tror veldig mange, altså det hjelper at det er en ganske morsom film som får det til at, det er, ja, at du vil dele den
med andre. Mm. Ja, altså virker, på meg så virker det ikke så resersert, da, og det er ekstremt viktig at barna er med her. Ikke sant? For det er jo barna det dreier seg om. Og de virker åpenbart som ikke de kjenner så godt disse personene, men hvor mye som er resersert her er jo ikke så lett for meg å si da. Vi hadde en skript som gikk ut på at vi skal intervjue folk for en posisjon i Code Club, og så visste vi jo ikke helt hvem vi fikk til å være med på dette her, da. Og så syntes de det var gøy å komme opp med ting selv. Så til og med Prince Andrew hadde jo sine egne tanker om hva han skulle si og så morsomt. Sånne ting. Så det, ja. Du, har jo telefonnummeret til Timmeren. Jeg tenkte jeg skulle bare lagre det, for jeg kunne tenkt meg å prate med han, skjønner du? Nei, jeg har ikke det. Du får ikke ta det her og nå, altså. Skype til å snakke med litt forskjellige, altså han Worldwide Web Foundation, som en av romkameratene mine jobber i. Ser du det, ja? Det er artig. Men jeg har ikke, ja. Men jeg har ikke noe spesielt mye kontakt med han. Han er veldig opptatt fyr. Men jeg skjønner da, Einar, at vi har en bakvei her, mulig bakvei til å få kanskje. Timberners-Lee. Han leder jo denne V3C Foundation, da, som på en måte er med å sette webstandardene. Så han er jo fortsatt, selv om han på en måte var grunnleggeren av det, så er han fortsatt en veldig viktig brikke fortsatt i forhold til utviklingen videre av World Wide Web. Jeg har et annet spørsmål i chatten da. Det var noen som lurte på om dere finner noen som, unger som er utrolig flinke til å kode, som gjør det naturlig. Og mulig en sånn wonder child på en måte. Ja, altså vi har fått noen spørsmål fra de frivillige som er sånn, ok, vi har en som gjorde seg ferdig med alle med hele terminen på tre ganger. Hva skal vi gjøre nå? Har dere noe videre ting man kan gjøre, eller hun kan gjøre? Ja, har dere tenkt noe program for dem? Altså, at det er noen sånne ekstra flinke elever som kanskje må få noe utover det standardprogrammet? Ja, det finnes jo, altså det finnes veldig mye fra før. Hvis man først kan skrive, altså uten å ha så mye typos og sånne ting, så har jo Code Academy noen kurs for å lære hvordan å programmere. De bruker JavaScript og Python og jeg tror også Ruby nå. Så det finnes jo sånne ting. I tilfelle med en som jeg har pratet med, så har vi satt ham opp med en GitHub-account. Så at han kan finne ting som han har lyst til å jobbe med. Men jeg tror at det som vi legger veldig vekt på, det er at det her skal være noe sosialt. Det er ikke sånn at man må sitte på alene på rommet sitt og kode. Det skal liksom være en sosial ting å jobbe sammen med andre og ha det gøy sammen. Og også det med at vi sender frivillige inn i skolen, at de får litt ekstra stas da, å ha en person som kommer og tilbringer ekstra tid. Man føler at de føler seg litt mer spesiell når de har en IT-profesjonell i skolen. Ja, for dette her er ikke de vanlige lærerne som trår til. Det her er da folk som virkelig kan programmering, som stiller opp. Ja. Så ja, hvem som helst kan bli frivillig, men vi stiller krav at de må kunne programmering, og de må kunne selv om man egentlig kanskje ikke må kunne så mye for å lære bort Scratch, for det er ganske enkelt,
så stiller vi litt høye krav om at de må kunne mer, de må kunne svare på alle disse rare spørsmålene som barna stiller, og de må kunne ta skrittet videre når vi kommer til vanskeligere ting og sånn. Mm. Skulle du spørre om noe, Einar? Ja, jeg lurte litt på hvilken type programmeringsspråk dere bruker. Du nevnte Scratch nå, men er det noen andre dere bruker? Ja, så vi har begynt med Scratch. Det er et, det er et slags script-språk egentlig, men det er utviklet på MIT, av MIT Media Lab. De har en fantastisk gruppe der som heter Lifelong Kindergarten, hvor de liksom fokuserer på denne måten man lærer på i en barnehage, som er mye mer naturlig og mye mer morsom og kanskje også bedre enn den måten man lærer på i skolen. Og de har utviklet dette språket, da, Scratch, for å kunne lære barn å programmere. Når jeg først begynte å tenke på det her med å lære bort programmering, så begynte jeg med JavaScript, fordi jeg tenkte det er enkelt og det er morsomt, fordi du ser forandringene rett i nettleseren, og du trenger ikke å compile noe og sånne ting. Men det som var veldig vanskelig med det, var at man må skrive nøyaktig, og det er ikke så lett eller morsomt for en niåring. Også det med at man får sånne error, feil, rett i feisen hele tiden, er heller ikke noe morsomt. Det er veldig demotiverende. Så med Scratch så har du sånne puslespillblokker på en måte, som du setter sammen da, til å lage scriptet. Du må skrive noen ting, for eksempel hvis du, ja, når du skal ha en variabel, så må du gi variabelen et navn. Det er minimalt med skriving. Så mindre skriving og mer gøy. Mm. Så det er da et godt språk da, for det får tilpasset denne alderen kanskje, fra 9 til 11, eller var det også andre språk for denne aldersgruppen som dere vurderte utover JavaScript? Det finnes litt forskjellige ting. For eksempel så er det et annet prosjekt som heter Alice, som var ment for å programmere og spille Sims. Hvis du vet Sims-spillet, ja. Så har jeg personer, og de gjør forskjellige ting, men i stedet for å bruke en mus til å klikke på ting for å si hva de skal gjøre, så må du altså da programmere hva de skal gjøre. Så det er også et interessant prosjekt, men vi synes, altså alle, når vi hadde sånn brukertesting i helt i begynnelsen, selvfølgelig driver vi med masse brukertesting, for vi kommer fra webverden, der vi driver med sånt. Ja. Så absolutt alle barna likte å spille spill, og når vi spurte det, så sa alle sammen at ja, selvfølgelig hadde de lyst til å lære å lage spill. Så da tenkte vi at vi måtte ha noe som var lett å lære å kunne lage egne spill med, helt fra begynnelsen. Og selvfølgelig går det an å lage spill med andre ting også, men veldig mange av tingene har liksom veldig mye som foregår i bakgrunnen, da. At det er liksom veldig mange ting som er gjemt unna for å gjøre det lettere. Og vi hadde ikke lyst til å gjemme ting unna for å gjøre det lettere. Vi har lyst til at de skal lære hvordan det faktisk virker. Mm. Så Scratch er veldig bra på det. Altså, det er veldig lett å lage animasjoner, og du kan tegne dine egne tegninger. Du kan bruke webkamera hvis du har det, og sånn at du selv kan være i spillet. Og ja, masse sånne ting som gjør det veldig, veldig morsomt. Og så har du også en webside, så innebygd i Scratch-ideen, da. Så det ble en litt sånn blanding av engelsk og norsk ID. Det er jo bra. Så har de en sånn del med andre, sånn at de kan
sitt, og så kan de be alle vennene sine og foreldrene sånn om å gå og se på det og spille det. Ja, det er jo en veldig god tanke da. At man, kan, at man kan lett dele prosjektene sine. At det blir litt sånn sosialt av det også. Men er det språket egnet kun for barn, eller er det sånn at jeg kan liksom gå i gang med det, eller blir det for enkelt? Altså, jeg synes det er kjempegøy. Ja. Når jeg først så på det, så tenkte jeg at det var litt teit. Altså, aller første gang jeg så på det, altså, de har ikke verdens beste webside, og så er det veldig masse sånne knalle farger og ikke de beste grafikken og sånne ting. Så første gang jeg så på det, så var det, nei, hva er det her for noe, liksom? Men ettersom jeg har brukt det mer og mer, så har jeg forstått at det her er jo faktisk et ordentlig object-oriented språk. Man lærer jo faktisk alle de viktige konseptene. Ja, grafikken er kanskje ikke den beste, men det ser ikke ut som noen bryr seg om det. Og altså, de fleste har kjempegøy med å lage sine egne figurer og bakgrunner til spillene i Paint, eller noe sånt, og laste dem opp. Og ja, har det kjempegøy med det. Så på slutten av timene våre, så spør vi veldig enkelt. Vi har hvis jeg kan stoppe deg litt, Linda, vi har litt båndbreddeproblemer til England nå, fordi at det, både bilde og lyd kommer og går litt nå, sånn at vi får håpe det bedrer seg, Einar. En på chatten jeg skriver: gi barna muligheten til å lære kode før fotballen tar dem. Jeg venter litt så vi får linken ordentlig tilbake her, tror jeg, før vi fortsetter, sånn at det blir sagt veldig mye, og så er det vanskelig å høre hva som sies. Kanskje Linda, det er like greit om jeg prøver å ringe deg opp igjen, for nå ble det bare enda verre, så da ringer jeg deg opp umiddelbart her, så får vi se om vi kanskje er heldigere. Vi er jo direkte, og da er det jo sånne ting som typisk kan skje når vi snakker med folk rundt om i verden, der man er avhengig av god båndbredde hele tiden. Ja, vi har vært heldige stort sett, så. Ja, vi har jo det, absolutt. Sjeldent skjer. Ja, men jeg tror kanskje det ble litt bedre nå. Det var i hvert fall et klarere bilde, så mulig det hjalp. Det er sånn jeg er litt tregg. Ja, litt rann lag. Forhåpentligvis så bedrer det seg. Ja, minner igjen da til dere som ser på. Det er mulig å stille spørsmål rett til Linda her, som også er grunnlegger av Code Club. Bruk chatten vår, IRC-chatten, eller på Twitter da med hashtag dataprat. IRC-chat er også noe dere bruker, Linda. Beklager, hva sa du? IRC-chat er også noe som dere bruker i... Ja. På hvilken måte da? Så vi har en channel på Freenode som heter Code Club HQ. Og der kan alle som er bare interessert, eller hvem som helst, kan gå inn og snakke om Code Club. Det er veldig mange som stiller spørsmål der, og så før jeg rekker å svare, så har noen andre svart det. Så det er kjempefint for meg. Og vi liker IRC. Det er litt old school, men alle hipsterne liker old school. Så det har jo tatt av helt. Ja, dessverre så er ikke lyden helt med oss, altså. Men i alle fall IRC, som du sier, det er litt old school. Det var vel nesten før World Wide, før Tim Berners-Lee kom på banen nå, så brukte man IRC, men fortsatt et effektivt kommunikasjonsmiddel, og også en god kommunikasjonsplattform for dere da i Code Club. Ja, absolutt.
Det er mange code clubs nå i England. Vi kan jo se litt på siden deres også. Hvis vi viser her, så har vi... akkurat nå har vi Einar her, men der så har vi et kart over det hele, Linda. Som da viser alle klubbene rundt i England akkurat nå. Mm. Og noen i Skottland og Nord-Irland. Ja, det også, ja. 483. Det er ganske utrolig. Ja, det må jo være et drømmetall for dere som ikke hadde regnet med så mange når dere begynte å prate om dette her på puben deres. Ja. Det er litt sånn vanskelig å tro noen gang. Jeg tror vi at det var noe sånn som 7000 barn som har begynt å lære å programmere på grunn av CodeFed. Hvor mange sa du? 7000? Litt over 7000 før jul. Wow. Imponerende. Vi ser veldig stor tetthet her. Det er 116 klubber rundt om i området her, da. Ja, det blir sånn. Dere har ikke noe sånn ellers i verden? Det er bare i UK foreløpig? Ja. Nå, i løpet av våren så har vi tenkt til å gjøre læreplanene og tingene tilgjengelig til alle rundt om i verden. Og i begynnelsen av neste år så tror jeg vi kan greie å tilby support og sånne ting også for resten av verden. Det var jo laget for UK da, for Storbritannia. Vi har gjort veldig mye brukertesting, men alt har jo vært med her. Jeg tror at det er veldig mange ting som er likt andre steder også. Det kan jo oversettes til andre språk, men en av tingene som vi har tenkt på er jo at Scratch og Term Tree er HTML, og det er jo på engelsk. Selve programmeringsspråkene er jo basert på engelsk. Så da må du jo kunne engelsk også for å kunne gjøre dette. Det hadde jo helt sikkert vært lettere for barn i Norge, for eksempel, å lære programmering hvis det hadde vært et språk, eller som man hadde basert på norsk, sånn at man ikke trengte også å lære engelsk. Mm. Så ikke man har språkbarrieren i tillegg, ja, det er klart. Og så vet jeg ikke om den norske skolen er like dårlig som den engelske, altså det kan godt hende. De bare lærer hvordan å bruke Microsoft Word og PowerPoint der også. Ja, jeg tror det er mye det, i hvert fall i denne aldersgruppen som vi snakker om her. Jeg har jo en datter på 10 år, og der er det, de lager ting, sier hun, men det er jo mest ting i PowerPoint og litt Excel og skrive litt historier og sånn i Word, så det er jo ikke veldig, veldig avansert. Man lærer ikke så mye om hva som skjer i bakhånd her. Ja, nei, du kan jo spørre henne om hun har lyst til å lære hvordan å lage et spill. Ja, altså det virker jo sånn, fordi på de spillene de spiller, så er det jo gjerne de spillene med hvor man kan bruke kreativiteten sin, som er de mest populære. Enten spill som har sånne level-editorer, hvor du kan lage egne brett, sånn som Little Big Planet og for så vidt litt Minecraft, og du kan bruke kreativiteten. Så det er jo kanskje sånn mellomstadie, at det trigger interessen, og så da når du skal gå litt sånn hardcore da, så skal du gå enda mer og lage på en måte logikken bak her, bakenfor det igjen da. Ja, Minecraft, de har jo, eller noen har opprettet Minecraft Education. Jeg vet ikke om dere har hørt om det. Nei. Men det er læreplaner, prosjekter basert på Minecraft.
Jeg har sett litt at det har vært litt populært, ja. Det er en del, det var en del video om det, i hvert fall det lærer unger og hvordan et spill fungerer ved hjelp av Minecraft, hvordan de beveger seg og ser seg rundt og slik. Mm. Ja, det, altså det høres veldig spennende ut. Jeg har ikke vært så veldig mye borte i det. Hvis dere kjenner noen av Minecraft-personene der borte i Stockholm, så ta gjerne en introduksjon. Så bare prøv å få tag i en notch på Twitter, han svarer jeg sikkert. Ja. Han, er han så involvert i Minecraft nå da? Nei, ikke så ekstremt. Han jobber med et nytt prosjekt da, men han er helt sikkert rett kontakt å spørre. Mm. Ja, så det er noen som skriver at vi må få dette her til Norge. Altså det er jo selve i skoleplanen, og så er det vel ikke så mye alternativ per i dag, men det skrives for eksempel en link til iktforelever.no, og så blir det nevnt Minecraft Edu, da, som edu.com, som du nevnte her, Linda. Men så vidt jeg vet, så er likevel Minecraft Edu bare, du kan jo lære mange ting av å spille det også, men de lærer jo ikke hvordan det er laget. Altså, nei, ikke sant? Sånn, hvordan det er programmert. Mm. Jeg søkte litt på Code Club på Google, og avgrenset søket til Norge. Det er egentlig ikke så veldig kjent i Norge. Det kan jo være selvfølgelig fordi det ikke er på en måte tilgjengelig for Norge, men jeg ser på siden deres, så har jo både Wired, Financial Times, TechCrunch, Mashable, The Guardian, BBC News. Altså det er mange store kilder her som har omtalt dere. Og det hjelper vel også på å få i hvert fall konseptet kjent for dere i England, vel, jeg tror. Ja, det er utrolig hvor mange som kontakter oss etter at de har lest om det i avisen eller hørt om det på lokalradion. Så Det er kjempeflott, men det sier jo bare litt om hvor mye dette har vært trengt, da. At alle sammen er så positive og virkelig, altså alle prøver å hjelpe, og jeg tror det bare sier at dette var noe som virkelig trengtes. Mm. Jeg tenker på det å få dette her i stand sånn litt i detalj. Jeg tenker, altså dette skjer jo altså utenfor skoletiden, men det skjer ofte på skolen etter det jeg forstår, og det skjer da av ikke-lærere, altså IT-profesjonelle. Og man skal jo spørre da elever, det er jo frivillig for elevene går ut fra også, og foreldrene skal jo inn i bildet og godkjenne og så videre. Fortell litt om den prosessen, hvordan dere får til det, og hvordan skolene stiller opp. Ja, så vi har to måter å liksom kontakte på. Enten så kan en frivillig registrere seg på Code Club, og så prøver vi å finne en skole som er nær dem. Eller så kan en skole registrere seg på websiden vår, og så prøver vi å finne en frivillig som er nær den skolen. Mm. Det som gjerne skjer først er at den IT-personen drar til skolen. I England så har vi noe som heter Assembly, hvor alle elevene kommer inn i en hall, og de har litt opplysninger og sånne ting, men de har alle elevene på skolen på samme sted på samme tid. Og da kommer de gjerne dit, og så har de en kort presentasjon om Code Club. Gjerne så viser de et eksempel av et spill, og så sier de sånn, visste du at det her var laget av en 10-åring? Og liksom, kunne du tenke deg å lage det her? Visste du at Angry Birds faktisk er ganske, altså sånn rent, altså, du kan lære å lage Angry Birds. Ja. Eller dine egne ting som liksom du, alt du kan måtte ønske deg å finne på. Og så skriver de seg opp på en liste om at de har lyst til å være med, så blir det da sendt hjem til foreldrene, så en godkjent papir som de må signere på. Og så kan de begynne. De frivillige som går inn i skolen, de må ha en politibakgrunnssjekk for å kunne
altså i det hele tatt jobbe med barn på skolen. Mm. Og det blir organisert og betalt av Stemnett, som er da en organisasjon for å fremme STEM i skolen, som er altså data, matematikk, fysikk, kjemi, biologi. Så det er jo litt byråkrati som skal til, men det med at vi gjør det etter skolen, eller altså som en frivillig etter skolen, gjør jo at det er mye lettere, da. Det er vanskeligere å prøve å få det fra inn i regjeringen og så inn i skolen på den måten. Så vi har på en måte gått rundt alt det vanskelige og har fått skolen allikevel. Men dere vokser jo nå, dere har jo nå allerede 400 og noen klubber, og dere har noen ambisjoner om å vokse fremover også. Hva var det i 2015, leste jeg etter det her? Ja, jeg tror vi har satt oss et mål om 5000 skoler i 2015. Det er et veldig stort nummer. Det er ikke noe sånn, ja. Og med den veksten så er jo ikke det unaturlig å tenke seg, og da er vi på en fjerdedel av skolene i England, og da begynner vi vel å nærme oss til at det kan vurderes inn i skoleverket også? Ja. Altså, jeg tror at alle er enige at det her er noe som bør altså det bør være i skolen, og jeg tror de fleste er enige om det. Men det tar veldig lang tid å forandre en læreplan. Mm. Altså, nå var faktisk læreplanen så dårlig at i fjor så bestemte de seg for å ta bort hele læreplanen. De sa rett og slett, læreplanen vår er så dårlig at dere kan gjøre hva dere vil. Så vi har jo faktisk fått en del IT-lærere da, som bruker materialene våre i skoletiden, fordi vi har litt fri tøyler nå. De holder på å jobbe med et nytt curriculum, altså læreplan, men det tar veldig lang tid å først liksom finne ut hva det er som skal skrives, og så må de skrive det, og så må de ha ja, så tar det veldig lang tid å få det ut i skolen. Og i mellomtiden så er det mange som taper på det. Mm. De er ferdig med barneskolen før den læreplanen kommer inn i barneskolen. Mm. Men litt av suksessen kan jo også skyldes konseptet slik det er nå, da, i forhold til at det er IT-profesjonelle som kommer inn i skolen. Men det er kanskje en vektskål, fordi de IT-profesjonelle har kanskje ikke den pedagogiske bakgrunnen, mens lærerne har det, men de er kanskje ikke så sterke på programmeringen igjen, da. Så jeg vet ikke hva som er best. Altså det største problemet med at de nå skal ha denne nye, eller de holder på å lage en ny læreplan, er at de har jo ikke lærere som faktisk kan lære bort den læreplanen. De må jo også trene opp lærerne før de kan gå og lære til barna. Og det vi gjør er jo vi sender profesjonelle inn i skolen. Læreren eller IT-ansvarlig må være til stede. Altså det er den læreren som er IT-ansvarlig, ikke en IT-ansvarlig. Det er ikke alle skolene som har en IT-lærer, men de har gjerne en person som er litt flinkere til å bruke PowerPoint eller vet hvordan printeren fungerer eller noe sånt, som får den jobben som IT-lærer. Ja, ikke sant? Mm. Og den personen må være til stede på CodeClub, så de lærer samtidig som barna lærer. Og det er kjempebra. Og for de som er frivillige, de gjør det bare for å være, altså det er noe som trengs, det er noe de kan gjøre, og ja, vi er heldige som har så mange som har lyst til å gjøre det. Det er jo kjempeskummelt da, å gå inn i en skole for første gang, og så begynne å lære bort ting. Eller i hvert fall, jeg synes det. Jeg har jo vært
veldig mye og gjort brukertesting og sånne ting i skolene. Mm. Spesielt de som rundt her, altså rundt der jeg bor. Og de første gangene så synes jeg det var kjempeskummelt. Liksom komme inn i et klasserom med 30 hyperaktive tiåringer. Det er ganske skummelt. Men ja, det er også kjempemorsomt, og det er helt utrolig å se på hvor kreative de er. De kommer opp med sånn helt fantastiske ting. Altså, vi gir jo de samme oppgavene til alle barna, og allikevel, på slutten av timen, så har alle sammen helt forskjellige spill. Det er morsomt. Kjempegøy med å liksom spille hverandres ting, og jeg er kjempekreative. Det er så morsomt å se på de tingene de lager. Er det liksom en motivasjon for deg å fortsette med prosjektet, og se hva ungene faktisk klarer å få til, eller? Ja, det er absolutt. Og ja, jeg tror langtidsdrømmen vår er vel at om en 20 år eller noe sånt, så er en kjent person som har oppfunnet noe kjempeviktig, eller noe som alle bruker, og så spør de deg, ja, hvordan startet du med datautvikling? Så sier de, ja, det var Code Club. Ikke sant? Det er langtidsdrømmen vår. Det skjønner jeg veldig godt. Det må være veldig stort å få være med på noe sånt. Men jeg går vel ut fra at du også får noe anerkjennelse allerede. Merker du det, at det er noen som setter pris på det dere gjør? Ja, altså, får masse kjempehyggelige e-mailer. Jeg går rundt i skolen og gjør brukertesting og ser hvordan de blir brukt og prøver å forbedre de prosjektene vi har og sånn. Og det er den beste feedbacken vi får er fra barna som har det kjempegøy. En ting er at de sier på en feedback-form at fra en skala fra hvor 0 er kjempekjedelig og 100 er det morsomste jeg noen gang har hatt i hele mitt liv, så synes de at Code Club er 92% moro. Wow. Det er ganske fult. Men alle tingene de sier også, de har det kjempegøy, og de er så stolte over de tingene de har laget. Jeg tror det viktigste som vi lærer bort er at det er du som forteller dere. Unnskyld, kan du gjenta det? Det hoppet og hakket litt akkurat når du sa det. Okay. At det er barna selv som skal fortelle datamaskinen hva den skal gjøre. Vi er veldig vant til å bare bruke den og bruke ting som andre har laget, men datamaskinen finnes faktisk der for deg, og du har den makten da, at du kan, hvis du bare lærer å snakke på dette spesielle språket, så kan du fortelle datamaskinen hva den skal gjøre. Mm. Det er veldig empowering for et barn da, å liksom ha den muligheten. Mm. Dere begynner jo da på 9 år. Er det noen som ikke er modne nok for det, som ikke forstår begrepene i det hele tatt, eller får dere med dere liksom alle som er med på det? Jeg vet bare om en person som har sluttet. Okay. med Colcab, som ikke synes at det var ikke så gøy. Men 1 av 5000, det er ganske bra strykprosent. Ja, det er bare en som jeg vet om, det kan være at det er andre som jeg ikke vet om. Vi har også noen som er yngre. Det var en far som hadde så veldig, veldig lyst til å lære bort dette til en klasse som da var 8 år gamle, og vi lot han, og det har gått bra. De bruker litt lengre tid på å fullføre det.
de forskjellige prosjektene, men de greier det. Vi har også en special needs skole som gjør disse prosjektene. De er litt eldre, de er 12 og 13, men de bruker også disse prosjektene våre, og har også hatt ganske stor suksess med. Så jeg tror det er veldig... Jeg tror egentlig ikke at det er så vanskelig konseptet å lære. Det er bare det at det er, altså, data og teknologi, det har fått liksom det her, oh, det er mystisk, nei, jeg vet ikke, det er litt skummelt. Hvis vi bare begynner når de er små, og sier at nei, datamaskinen, den finnes der for deg, og du forteller den hva den skal gjøre, det er helt greit. Og ja, hvis bare starter dem unge nok, så... Ja, jeg tror jeg er veldig enig i det du sier. Jeg tror du har veldig rett at det kan være en gunstig alder å begynne på og få det litt inn i mindsetet til denne aldersgruppen. For selv om ikke du får alle til å bli programmerere, og det er sikkert ikke målet heller, som du sier, så er det det sosiale med det også. Men, men å få kanskje noen da, til å, ved hjelp av dette prosjektet, komme seg videre og bli de som på en måte utvikler fremtiden, det er jo kanskje det ultimate målet da. Ja, altså det er absolutt ikke meningen at alle skal bli utviklere. Men vi lever i en verden hvor data har så mye å si i hvordan alt fungerer rundt oss. At alle trenger å ha en grunnleggende altså viten om hvordan disse tingene virker, for i det hele tatt å kunne forstå samfunnet som vi lever i. Da, på samme måte som man må ha en viss kunnskap om økonomi og historie og politikk for å kunne forstå, og fysikk, altså bare for å kunne forstå hvordan verden virker. Ja. Nei, selvfølgelig er det en bonus om vi får noen ekstra utviklere ut av det her, for det er jo stor mangel på programmere i England. Jeg er helt enig med deg, Linda Sandvik, og vi begynner å nærme oss slutten, men jeg har jo avslutningsvis lyst til å si at vi skal huske på at halvparten av jordens befolkning i dag er under 20 år, og mye mer av fremtiden kommer til å bli drevet av kode enn det er i dag. Så enten koden styrer bilen din, eller koden får roboter til å hjelpe lamme å gå, så vil det være kode som trengs for å drive dette rundt da. Og det er jo utrolig viktig å inspirere unge til å starte med dette her, slik at de også kan være med på å lage en bedre verden da. Så, og det er også fantastisk å se at det starter med frivilligheten. Så jeg må si at dere gjør en kjempejobb, Linda. Code Club er et veldig viktig prosjekt, og jeg håper det sprer seg i hele verden etter hvert. Tusen takk. Ja, fortsatt litt bondebredde problemer. Hører jeg på lyden, men vi ser deg i hvert fall godt her. Nå er det jo nesten litt uvant for deg kanskje å prate norsk, men det er kanskje bedre det enn italiensk, Linda. Jeg hørte du var på et italiensk radioprogram også, hvor dere ble dubbet. Ja, det var litt spesielt. Nei, jeg var og snakket på en konferanse i Italia, så var det en italiensk versjon av NRK da, som var og intervjuet noen av foredragsholderne. Så det var spennende å høre meg selv dubbet på italiensk etterpå. Det vil jeg tro. Vi slipper i hvert fall å dubbe deg her i dag da. Du prater godt norsk enda. Det føles veldig rart. Jeg tenker på engelsk, så jeg må oversette fra engelsk til norsk. Noen ganger går det, og andre ganger går det. Ja, det er hvor lenge har du vært i London nå, eller i England? Så jeg dro til England i 2004.
for akkurat å gå på universitet, så kom jeg meg liksom aldri tilbake igjen. Det var vel noen på chatten her som lurte på om du kom tilbake igjen, for vi kunne trenge en sånn som deg i Norge også. Det er hyggelig sagt. Jeg tror jeg har blitt litt for vant til noen enkelte goder da, som vi har her i Storbritannia. Jeg har jo et eget firma. Nei, altså jeg har jo to egne firmaer nå, for Code Club er jo sitt eget firma. Og det er veldig lett å starte og drive og være selvstendig næringsdrivende eller å ha egne firma her. Også. Det er veldig mange sånne ting som jeg aldri hadde kunnet tenkt på i Norge engang. Altså når jeg kom hit, så var det sånn at selvfølgelig, det er jo bare å starte sin egen bedrift, det er jo kjempelett, og det koster 60 kroner. Og når jeg vokste opp hvertfall, så følte jeg at det var veldig sånn, nei, du må ikke starte eget, det er veldig vanskelig, og det er... risikabelt også. Jeg følte liksom aldri at det var en sånn... entrepreneurial spirit. Altså det kan hende at jeg tar helt feil og at det har blitt sånn, men altså, her i Shoreditch for eksempel, så har vi jo hacker movement, og vi har alle firmaene har liksom 3D-printere, og vi driver med kjempemasse spennende ting. Og jeg kan liksom ikke forestille meg da, at det samme foregår i Norge. Altså, jeg håper jeg tar feil. Jeg tror nok du har litt rett i det, da. Det var litt mer begrenset. Det var nesten ikke til å unngå, egentlig. Jeg tror du er inne på et problemområde, men jeg tror også at kanskje det begynner å bli hjelpe litt også i Norge, da. Men det er i hvert fall dit vi må, tror jeg, for å ikke bare leve på olje resten av Norges historie. Så... hun kom seg bort fra janteloven, ja, skriver en her. Ja. Uansett, Linda Sandvik, det var veldig hyggelig at du tok deg tid til å være med hos oss og dele litt om Code Club, og jeg ønsker dere masse lykke til videre i England, og også håper at det blir utover i verden etter hvert. Tusen takk for det. Det var kjempekoselig å få lov til å være med på Dataprat. Veldig hyggelig, og igjen også takk til Mia Kolbeinsen som tipset om dette her. Det var helt storveis, så tusen takk. Ja, Einar, vi er altså ved veis ende. Det var Dataprat program nummer 99, og det vil si at vi altså er på program 100 om en uke. Så da tar vi på oss hatter og det vi måtte finne, og så ber vi da gjerne seerne om å delta i en hangout, og så skal vi se om vi kanskje kan vise noen klipp fra det vi har gjort så langt da. Da snakkes vi om en uke, Einar. Det gjør vi. Ha det bra. Ha det.